Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal vi bake litt. Det nærmer seg påske, og jeg hadde lyst til å bake noe som, ja, kunne ha noe med påske å gjøre. Det beste jeg kom på var skolebrød. Fordi skolebrød har jo det gule i midten, som kan være litt sånn sol, og så har du liksom kokosmassen, som kan være litt snø, og i påske så vil du ha snø på fjellet og sånn. Dere skjønner meg. Så vi skal bake skolebrød. Det du trenger, det er 1 liter hvetemel, 1 dl sukker, 1 teskje bakepulver, 1 egg, 1 teskje med kardemomme, 50 gram gjær, 100 gram smeltet smør, 3,5 dl melk, så trenger du litt melis og kokosmasse og vaniljekrem. I begynnelsen av mars så la vi ut en video der jeg viser dere hvordan man baker boller. Dette blir jo selvfølgelig mye av det samme. Nå har jeg helt litt melk oppi denne bollen her for å aktivere gjæret. Så det ligger bare der og godgjør seg. Nå skal jeg blande sammen smør og melk oppi bollen min her. Pass på at smøret er blitt helt kaldt, ellers så kan det fort klumpe seg når du tar opp i kald melk. Et alternativ er jo at dere tar ut melk av kjøleskapet og lar den stå på kjøkkenbenken en stund før, slik at den også blir romtemperert før man begynner. Da bare kjører vi det her litt sammen. Da tar vi gjæret oppi blandingen vår. Oppi her skal også kardemomme og sukkeret. Oppi sammen med melet så har jeg bare helt bakepulveret, og nå tar jeg det litt og litt oppi her. Kanskje ta en tredjedel av gangen eller noe sånt. Bare sånn at ikke det kommer mer utover hele. Da er deigen ferdig. Jeg har bare hatt litt plastfolie over, og nå skal den stå og heve i hvert fall en time, til deigen har doblet seg. Da skal vi forme deigen vår om til skolebrød. Jeg deler den først opp i, ja, prøver å få like store biter. Bare gjør det lettere når det gjelder steketid og sånne ting. Da former jeg det om til boller, og så skal de jo heve en gang til før vi lager dem om til skolebrød. Bollene er nå klare til å gå inn i ovnen, men vi skal jo ha det som skolebrød, så da må vi lage noen hull. Jeg har en sånn måleskje her. Dere vet min obsession med måleskjer, så den her er fin og grønn. Så jeg bare bruker den til å presse ned sånn, og lage liksom et hull i midten. Pia er ikke så glad i når vi pensler det her med egg, så derfor så gjør jeg ikke det, men det her er da tidspunktet hvor man gjør det. Og så bare fyller jeg disse hullene med vaniljekrem. Og la oss være ærlige, det gule er det beste, så vi tar ganske mye. Nå skal de inn i ovnen på 200 grader i 7-15 minutter, så jeg gir dere beskjed hvor lenge de står inne. Skolebrødene mine er ferdig. Jeg har tatt litt mye vaniljekrem da, men som sagt så er vaniljekremen det beste med skolebrød, så det gjør ikke noe. Jeg lagde mine ganske små, så derfor så trengte de ikke så lang tid. Så 10 minutter var det som skulle til. Jeg har blandet en liten bolle med litt melis, som jeg nå skal ta på skolebrød. Det er ikke så mye plass til melis her, så jeg bare prøver også bare sosje litt rundt sånn på kanten. Rundt sånn. Gud, så klinte. Og så svors, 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 svors. Så har vi et søtt skolebrød. Da er skolebrødet ferdig. De ser utrolig gode ut. Og som jeg sa, en liten soloppgang med snø og sånn, fordi det er påske. Men tusen takk for at dere så på. Det kommer flere bakevideoer fremover. Hver lørdag nå i mars så har vi en bakevideo. Legg igjen en kommentar hvis det er noe dere har lyst til at vi skal prøve å bake. Og så snakkes vi. Ha det!